president. Først vil jeg få si takk til saksordfører og komiteen for øvrig for et godt samarbeid i en krevende sak. Målsetningen med en rusreform må være å forebygge, redde flere liv, fjerne stigma og å sikre verdighet. Representantforslaget 829 er svært omfattende med 8 konkrete forslag der flere er dekket gjennom gjeldende rett. Slik det framkommer i politisk plattform, så viser regjeringen til at det er ønskelig å endre myndighetene sin reaksjon mot personer som tas for bruk og besittelse av narkotika ifra straff til hjelp, behandling og oppfølging. Gjennom at samfunnet sin reaksjon blir flyttet fra justissektoren og til helsesektoren, så vil en sikre at det gis hjelp og ikke straff. Innsatsen for å få en koordinert og individorientert behandling og oppfølging av rusavhengige med hovedfokus på helsehjelp medfører ikke noen form for legalisering, og andre lovbrudd enn bruk og besittelse av narkotika skal fortsatt straffeforfølges. Målet er skadebegrensning og god hjelp til å klare å komme ut av rusmisbruket. I representantforslaget 899 så fremholdes behovet for en gjennomgang både av behandlings- og oppfølgingstilbudet, så vel som samfunnet sine reaksjoner på narkotikalovbrudd, med tanke på å legge til rette for hjelp fremfor fengselsopphold. I tillegg så inneholder forslaget prinsipielle problemstillinger som for eksempel fritak for egenandeler for mennesker med alvorlig avhengighet eller lidelse. Problembeskrivelsen i saken samsvarer i stor utstrekning med utgangspunktet for regjeringen sin store satsning på rusområdet gjennom opptrappingsplanen for rusfeltet. Gjennom høringen til representantforslaget så merker vi oss i komiteen at det er stor oppslutning om et offentlig utvalg på rusfeltet. Regjeringen har allerede oppnevnt et utvalg som skal avgi sin uttale innen 31. desember 2019. Og president, regjeringen har vist stor innsats for å bedre ruspolitikken i Norge, og en betydelig andel av opptrappingsplanens midler er allerede tilført kommunene, noe som har lagt til rette for økt innsats på rusfeltet i alle landets kommuner. Og jeg må avslutningsvis bare få sagt at vi ser frem til videre arbeid og ikke minst også godt samarbeid for å bedre forholdene for rusavhengige. Og takker med det for meg.